Fra boka Understanding by Design av Wiggins og McKay fra 2005 har vi laget vår egen oversettelse av noen punkter for å utforme vurderingskriterier i fag. Wiggins og McKay sier det 6 områder man ser på når det gjelder forståelse. Og her har vi satt opp de 6 nedover på siden. Bortover så ser du nivåene. Hvis vi ser på den første, det å forklare noe. Dette er jo i tråd med fagfornyelsen, og hvor man kanskje skal klare å forklare mer enn å gjengi. Og det er også den forskjellen som vi ser i nivåene her. På det høyeste nivået, nivå 5, så ser man at eleven eller studenten har gått langt utover det som har blitt forklart, lært, undervist i, underveis, og funnet mer informasjon. Klarer å få ut mer av innholdet enn det som kanskje var intendert. I den andre enden av skalaen så handler det rett og slett om at man ikke har noen dybde i det man forteller. Man bare gjenforteller det man har hørt. I beste fall at man låner noen ideer fra andre i forhold til hvordan dette skal forklares. Når det gjelder punkt 2, gi mening, så kan du tenke deg at det er omtrent som om man kan tolke noe mellom linjene av det man har forstått, eller om man rett og slett i andre enden av skalaen tolker det bokstavlig. Tenk for eksempel et utsagn som at han hadde lange fingre. I den øverste enden av skalaen så vil man opplagt tenke det at dette er en tyvaktig person, at det er et billedlig uttrykk for noe annet, mens i den andre enden av skalaen så tolker man det kanskje bokstavlig og tenker at det har noe med fysiologi å gjøre. Så det å kunne forklare ting på en god måte er det som denne fasetten omhandler. Det å være effektiv er også veldig i tråd med fagfornyelsen. Fagfornyelsen legger jo vekt på at man skal kunne bruke det man har lært i mange sammenhenger. På det høyeste nivået her på effektivitet så tar man i bruk de kunnskapene, ferdighetene, evnene man har til å løse ting på en god måte og løse de ulike typer kontekster. I andre enden av skala finner du de som trenger veiledning hele tiden eller trinn for trinn bruksanvisninger for å mestre en ferdighet. Det å se ting i perspektiv handler om å kunne se andre sider av en sak enn kun sin egen, og den henger også for så vidt tett sammen med den empatiske. Det å kunne se ting fra flere sider, være klar over at vi blir farget av det vi tenker og tror, det å klare å være analytisk, det er det som ligger i toppnivået her. Sånn. I den andre enden av skalaen så handler det om at man er ukritisk. Man overser ting, man ignorerer andre perspektiver, eller man har ikke noen forståelse for at andre kan se ting på en annen måte enn en selv. Empatisk er den femte fasetten hos Wiggins og McKay, og som nevnt tidligere henger den sterkt sammen med det å se ting i perspektiv. Men den handler også om det å være åpen for nye erfaringer og opplevelser. På det høyeste nivået her så handler det både om å forstå at andre kan ha et annet syn eller en annen holdning eller oppfatning enn en selv, men også oppsøke kanskje det nye, ukjente og det som virker rart for andre. I andre enden av skala så har vi det som vi har kalt egosentrisk, de som har lite eller ingen intellektuell bevissthet om andre. De ser alt gjennom sine egne ideer og følelser, og de kan føle seg truet eller rett og slett ikke forstå, bli litt satt ut rett og slett, av at andre kan oppfatte ting på en annen måte. Når det gjelder det siste nivået, refleksjon, så er det tett knyttet til fagfornyelsen gjennom metakognisjonen, det å lære hvordan man selv lærer. Her kan egenvurdering for eksempel være et virkemiddel inn. På det høyeste nivået så er man i stand til å se det at ens egne holdninger og fordommer kan farge inn på det en selv tror, tenker og mener. Men man er klar over at det er ting man forstår og ting man ikke forstår, og at det samme gjelder for alle andre. Andre enden av skalaen, så er man helt uten forståelse for at man faktisk ikke forstår. Og det er kanskje veldig skremmende, men man ser ofte. Når man ikke vet at man ikke forstår, da forstår man heller ikke hvorfor man gjør feil. Så hvordan skal man sette i gang arbeid med å utvikle gode vurderingskriterier?
Det krevende, og det tar tid. Det du kan starte med, det å prøve å samle inn bevis for elevenes eller studentenes læring. Hvis du for eksempel har en mengde oppgaver som eleven har gjort, kan du prøve å sortere det i tre ulike bunker. En for høy, middels og lav måloppnåelse. Prøv så å beskrive hvorfor du mener at en besvarelse ligger på høy måloppnåelse. Når du har gått gjennom mange besvarelser, så vil du sannsynligvis ha fått et repertoar av stikkord som du kan bruke til å utvikle vurderingskriteriene. Samme kan du gjøre på middels og lav måloppnåelse. Nå det sånn at disse vurderingskriteriene ikke skal lages selvfølgelig etter at eleven har levert sine besvarelser. Dette må være tydelig for eleven i forkant. Men som en start, så ta noen tidligere arbeider, sånn at du kan begynne å utvikle disse kriteriene når du skal gi oppgaven på nytt til nye elever. Bruk gjerne de eksemplene du har til å illustrere de vurderingskriteriene du har laget. Vurderingskriterier vil utvikle seg over tid. Det er helt naturlig, og du vil finne at det er noen vurderingskriterier som kanskje er veldig greie å forholde seg til, mens andre kanskje blir mer ullende og vanskeligere å forholde seg til i praksis enn det du hadde tenkt. Det er ikke uvanlig, og det er en del av selve læreprosessen. Lykke til med utvikling av vurderingskriterier i ditt fag.